I dette tipset skal du få se hvordan du deler et dokument, et regneark eller en presentasjon i Word, Excel eller PowerPoint, slik at du kan enklere samarbeide med andre. Så ikke gå glipp av denne. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du deler et dokument, regneark eller en presentasjon direkte fra programmene i Office-pakken. Jeg har tidligere vist deg hvordan du deler filer fra OneDrive, men du kan enkelt dele for eksempel et dokument direkte fra Word med kollegaen din. Kjempesmart å kunne samarbeide på Word-dokumenter eller PowerPoint-presentasjoner med andre i bedriften eller eksterne samarbeidspartnere. Du kan også bruke denne metoden for å få innspill eller kommentarer på dokumentet ditt. Og som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. La oss starte med Word og dele et dokument. Du kan begynne med å åpne Word slik som dette. Her har jeg laget klart et dokument som jeg vil gjerne dele og jobbe på sammen med kollegaen min Magnus. Her er han. Men før vi setter i gang med å dele dokumenter og presentasjoner, så tar jeg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Ja, for å dele dokumenter og presentasjoner eller regneark i Office-programmene er enkelt. Du kan begynne med å klikke på dele-knappen her oppe til høyre på menylinjen. Her har du 3 ulike alternativer som det er kjekt å vite forskjellen på. Du kan enten dele, kopiere kobling, og du kan administrere tilgangen til dokumentet. La oss teste de forskjellige alternativene. Start med å klikke på dele-knappen. Legg til de du ønsker å jobbe sammen med på dokumentet slik som dette. Klikk her på ikonet med blyanten for å bestemme rettighetene til dokumentet. Her kan du velge «Kan redigere dokumentet». «Kan vise» betyr at den du deler dokumentet med bare kan se, men ikke gjøre endringer. «Kan gå igjennom» betyr at samarbeidspartneren kan foreslå å gjøre endringer, men ikke gjøre endringer i dokumentet. Her velger jeg at Magnus skal få lov til å bidra og kan gjøre endringer. Lag en kort beskjed og klikk på «Send» når du er klar. På Magnus sin Mac får han nå en e-post i Outlook med beskjed om at jeg har delt et dokument med han. Dokumentet åpnes enkelt her ved å klikke på linken slik som dette. Da får den du vil samarbeide med tilgang til dokumentet i nettleseren sin. Tøft, ikke sant? Du kan nå oppdatere dokumentet slik du vil. Ja, la oss legge til litt tekst her, slik som dette. Ja, dette blir bra. Se nå hvordan teksten automatisk oppdaterer seg, også i min versjon av Word-dokumentet. Stilig, ikke sant? Du kan også dele dokumentet ved å kopiere en link. Det betyr at du kan lime denne linken inn i en chat i en e-post, og sende den til den du vil dele dokumentet med. Husk her at du kan legge til rettigheter og tilgang til dokumentet ved å klikke her på innstillinger, på samme måte som du gjorde tidligere. Jeg kan for eksempel lime inn lenken i en Teams-chat, slik som dette. Helt til slutt skal du få se hvordan du administrerer tilgangen til dokumentet. Velg «Administrer tilgang» slik som dette øverst på menyen til høyre. Her på tilgangsmenyen kan du legge til flere som skal tilgang til dokumentet. Endre på eksisterende tilganger, eller du kan avslutte og dele dokumentet dersom du ikke lenger har behov for det. Husk at du har denne muligheten i alle Office-programmene. Du kan dele prestasjoner i PowerPoint slik som dette, eller regnearkene dine i Excel. Alt du trenger å huske på er at dokumenter er lagret i OneDrive. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.